vegne av museumstjenesten i Øst- og Vest-Agder, så vil jeg ønske alle hjertelig velkommen til museumstafett her ved Evje Hånes museum. En museumstafett som skal gå videre til Flåt gruve litt senere i dag. Vi gleder oss veldig til dette arrangementet, og det er moro at det allerede her er kommet mange mennesker. Jeg tror at tallet kommer til å stige utover dagen også. Alle som i alle fall har fått denne brosjyra her vet hva museumstafetten er. Hensikten er å gi gode museumsopplevelser til folk i begge Agder-fylkene og prøve å vise hva museer og kulturminner kan berike livet med til oss mennesker på Sørlandskysten. Det er jo sånn at det er en stafett, og derfor så har vi en bustikke, en gammeldags bustikke som et symbol. Og denne her går da fra det ene museet til det andre. Den forrige etappen gikk til Iveland og Vegusdal bygdemuseum. Torkel Fjermedal kunne ikke komme i dag og overlevere bustikka, så jeg gjør det på vegne av han. Men der var i alle fall meget god oppslutning med henimot 500 mennesker ifølge pressa. Programmet der var blant annet et historisk spel som vi kalte Tre måltider på Fjermedal i 1820. Ragnhild Furholt, den kjente folkesangeren, opptrådde, og det var selvfølgelig omvisning i museet og på museumsområdet. I dag skal jeg da levere bustikker videre til Sigmund Monen, som er primus motor for museet her, og han vil nok si en del om programmet etter hvert. Men i alle fall, velkommen skal dere være. Ja vel, da skal den budstikker, den skal gå videre til Marnardal. Og kan vi få opp representanten for Marnardal her? Nå skal du få budstikker, og så skal du få 2 minutter til å fortelle om det flotte museet ditt der borte. Og datoen når den stafetten skal være. Vær så god. Ja, mitt navn er Ingeborg Fredriksen, og jeg kommer fra Marnardal museum. Jeg vil få ønske alle sammen og museumsstafetten hjertelig velkommen til oss den 14. oktober. Da skal vi samles på Høgtun gamle folkehøyskole. Den ligger på Øyslebø, og dette er nå kommunens kultursenter. Øyslebø, det er på Riksvei 455, 2 mil nord for Mandal. Marnardal museum, det er et kommunalt museum. Vi har et friluftsmuseum som består av et gammelt hus fra Åsra, kalt Mjålandstova, og der er bur og uthus til det. Og i den tidligere folkehøyskolen på Høgtun så har vi utstillinger med ulike tema. Der er rosemalte ting, der er tekstil, bunade, vevde ting, der er lyskilde, hesteutstyr og stole. Så har vi også et eget utstillingslokale med gipsfigurer av kunstneren Sigurd Nome. Han var jo fra Øyslebø. Og kommunen var heldig og fikk overtatt ca. 600 gjenstand etter han, og det har vi stilt ut som i en egen utstilling. Dagen den starter klokka 1 med åpning i Borghallen på Høgtun. Det vil bli kåseri av Arild Nome. Det er sønn til Sigurd Nome. Han vil fortelle om sin far, kunstneren Sigurd Nome. Så det blir musikk av Dag Grunstad, som spiller saksofon når han kommer fra Mandal. Så er det et lokalt kor som heter Allegro, som vil synge folkevise. Så har vi også denne her vandreutstillingen med gamle treleger. Den heter 1-2-3-lek. Så vil det bli salg av tradisjonsmat og lapper og kaffe. Og søndagen vil begynne klokka 11 med gudstjeneste i Øyslebø kirke. For å ønske alle hjertelig velkommen. Ja, takk skal du ha for det, og vi håper det at det kan bli en fin dag der borte. Nå, i dag så
Så blir det litt spesielt når vi skal begynne her nede og fortsette opp til Flåt, så jeg må si litt grann om det. Men aller først så vil jeg på, som representant for Evy Hornnes Museum, ønske fylkesmannen velkommen hit, og jeg vet at fylkesordfører Skajå, hvis ikke han er kommet, så kommer han i hvert fall litt senere i dag, og så vår egen ordfører Bjørn Ropstad, og vareordfører Inger Juvastøl. Det er jo flott å ha både ordfører og vareordfører her. Så velkommen skal dykke være, og så vil jeg si velkommen til ei dame til, og det er Mia Omdal. For Mia Omdal, hun var den som fikk meg til å begynne å jobbe litt på fritida på museet for nok så nøye 25 år siden, og på den måten så ga hun meg en veldig gild hobby. Så mange takk skal du ha for det, Mia, det var hyggelig å se deg i dag. Og nå i dag så skal jeg si litt grann her ute først, men første programmet. Når klokka nærmer seg to, så begynner, eller klokka to presis, så begynner matserveringen oppe i Ringeriksbua på Nikkelgrua. Og de som da i mellomtida har sett mye av museet, de kan altså reise opp litt før de andre, og samtidig med bespisningen der oppe så er det gruenedgang i Flåt Nikkelgrue ved Reidar Kjetså. Han er der oppe fra klokka to til klokka tre, og da tar han imot puljer på cirka 10:10 ned i grua, så de får se hvordan det ser ut der nede. Og så kommer den gruenedstigningen til å fortsette senere på dagen også etter gruvefordraget til Ole Arne Klevland. Så dere får med det at dere får komme ned i grua også. Det er helt trygt, så dere trenger ikke være redd for å gå ned der. Men klokka tre, da håper jeg at alle sammen har fått gått med mat der oppe. Da skal vi flytte oss ned til minnesteinen som Sorglaget har satt opp, og da blir det rett en avduking av minnesteinen ved representantene for Sorglaget. Etterpå det så flytter vi oss opp til Ringeriksbua igjen, og der oppe der blir det sang av Tom Risdal med trekkspillakkompagnement av Arnfinn Torjussen. Og etterpå det så blir det gruveforedrag av Ole Arne Klevland, som har gitt ut et hefte om gruvas historie. Og så er det etterpå ny nedstigning i grua. Parkeringen der oppe, den skjer på skianlegget, på skiarenaen. Men hvis det er noen som har problemer med å komme opp til grua på grunn av helse og alder, så snakker de ikke bare med parkeringsvaktene og får lov til å kjøre opp. Ellers ber vi alle andre parkere i skrå bortover med skianlegget. Der vil være, begge våre parkeringsvakter vil være der oppe da. Oppe i Ringeriksbua, der vil det også bli anledning til å kjøpe gruheftet til Ole Arne Klevland med noen korreksjoner i. Og den nye grueguiden som blir solgt for første gang i dag, som er laget av museumstjenesten for Aust-Agder, når det gjelder all layout og trykking og det. Det er da nærmest en kopi av alle de skiltene som vi tidligere har satt opp i Flåtområdet, og det som turisterne går og leser hver eneste dag nå. Men så satt parkering på Slangedammen, og så blir det gående ca. 400 meter opp til grua. Da vil jeg si bitte grann her nede om plassen der vi står på. Altså, garen heter jo Fennefoss, og det er et rart garsnavn, for den er jo oppkalt etter vassdraget her, altså etter fossen i vassdraget. Det var de første menneskene som kom oppover her og ga navn til plassen. Da var det Otra som var den store riksveni for disse folkene, og skinnbåtene deres og stokkebåtene og hvilke hjelpemidler de måtte ha. Og når de kom oppover her til
enten oppimot fossene eller nedover til den øverste fossen, så måtte jeg passere fire fosser. Dette var veldig tungvint, så det er mulig at navnet Fennefoss kan bety de fire fossene. Og det er da, det var en hindring for disse menneskene. Og så legger jeg merke til det at elva her var en hindring, for, eller fossene var en hindring. Men i 1803, da kom det en mann opp til garen her, og det var Hans Nilsen Hauge. Han kom fra Byggeland, så han kom den veien der og svinget inn i tunet her. Og huset den gangen, det var det samme som nå, men ikke tilbygg på baksiden. Og heller ikke det taket som er nå. Det var torvtak den gangen, huset var mye smalere. Jeg regner med at han har etter skikke bruk her, at husbondfolket sov ned i stovet her, og at Hans Nilsen Hauge har sovet i rommet i andre etasje, men som vi har mineralavdeling. Men så kom de her og fikk virkelig fart på tingene. For han var ikke Fennefoss noe hindring, men for han var Fennefoss en ressurs. En stor ressurs. Han hadde tidligere fått bygd ved hjelp av Haugevennerne sine. Så hadde han fått bygd eik- og papirmølle. Nå kom han hit og fikk bygd Fennefoss papirmølle. Det var ikke så mange årene som denne papirmølla var i drift på grunn av folk som døde og ja, skifting av eierforhold og slik. Så omkring 1813 så var det nok ikke mye igjen her. Senere ble alt sammen flyttet ned til Kristiansand, til papirmøllevannet ved Kristiansand, og der sto den papirmølla i mange år. Det hette en hippie og sette fyr på den på 50-tallet. Denne papir, det er jo ofte slik at det kommer industri til en bygd, at den industrien er med å skape en splid mellom industriarbeider og kirke, kristenliv. Men her skjedde det absolutt motsatte, for alle disse her industriarbeiderne, 20 stykker tallet, de ble om søndagene sendt ut to og to for å forkynne Guds ord. I distriktene her, det gikk til fots helt til Åsrand faktisk. Og jeg må bare nevne en episode der. Jeg følte seg ikke trygg, jeg var ikke vant til å tale i forsamlingen, men jeg lærte det etter hvert. Så var det en dag jeg skulle til Åsrand, og det kvittet de seg for veldig. Og så ba de og ba om å få et mannord, og så slo de opp da, litt på må for Bibelen, og da var det en som kom på dette ordet, «Se, jeg sender deg ut som får iblant ulver». Og dette ble veldig godt for deg, og det gikk med stor fremodighet den søndagen til Åsrand og forkynte Guds ord der borte. Jeg skal ikke gå inn på noe mer på detaljer omkring dette her, men det som var vesentlig, at disse folkene lærte tale i forsamlingen. Og dette hadde jeg egentlig ikke lov til, ikke kristne forsamlinger, for Guds ord, det skulle forkynnes i kirka, og ikke noen andre plass, eller presten var til stede i alle fall. Det hadde problem med konventikkelplakaten, og det var jo en av haugianerne herfra som var stortingsmann, Norte Jørgens Tvedt, som foreslo å avskaffe konventikkelplakaten, og den ble avskaffet litt etter han var død. Denne karen her, han ble onkel til Jørgen Løvland, og statsminister Jørgen Løvland og statsminister Gunnar Knudsen. Og det som var spesielt var at Norte Jørgensen Tvedt, han lærte bøndene på Løvland å drive politikk. Før Jørgen ble født faktisk. Da Jørgen ble født utover, så var det en arv, en tradisjon på garen, som var mer et grunnlag for denne gutten til det livsverket som han skulle gjøre senere. Og jeg husker når jeg satt i skolestua på Åndeland skole, så var det Anton Haugland som fortalte elevene om det som skjedde i Karlstad i 1905 med unionsoppløsninger. Og da satt Jørgen Løvland med klokka si i handa for å ta tidspunkt når krigen skulle bryte ut mellom Norge og Sverige. Det hadde omtrent gitt opp, men så skulle jeg forsøke en gang til, så begynte jeg å snakke sammen to og to, og etter hvert, og det var en ting som Jørgen Løvland hadde merket seg, altså det var et par gamle karer som bodde på Høgetveit, som hadde vært med
i Napoleonskrigen og hadde sett en engelsk person, og de fortalte om igjen og om igjen for disse unge guttene hvor grusomt det var å være med i krigen og sitte i den engelske person. Så Jørgen hadde der også lært at dette her var forferdelig med krig, og jeg tror faktisk at dette var med faktisk og tøyde freden at skille lenger enn det kanskje ellers ville ha blitt. Altså en ung gutt som hadde fått dette gjennom et sannhetsvitne, hvor feltet var å være i krigen, og sitte i krigsfangenskap. I dag så har vi hatt vekkelsesmøte i Fennefors skolekrets. For skolekretsen her heter Fennefors, opp igjennom, helt oppover til brua, over til Evje. Og disse møtene er flyttet opp til Evje kirke nå, på grunn av temperaturen, naturlig nok. Det er litt interessant at dette arven fra Fennefors som blir ført videre. Dette her at vi har at lekmannsbevegelsen kan leve på siden av kirka uten å være utenfor kirka, for å si det så. Så dette er en levende tradisjon som går direkte tilbake til plassen her. Ja, og dette var bare noen sånn små glimt, altså jeg må ikke ta fra deg gleden av å se nærmere på museet inne, men jeg skal si litt, jeg kan jo ikke gå rundt i alle avdelingene nå med så små rom og forklare hva som er det. Derfor må jeg ta litt av omvisningen her utenifra, så vi får forsøke å huske. I det rommet der, i stova der som husbondsfolk brukte å holde til, der har vi Setesdals eldste apotek, altså Evje apotek, som også kom her så tidlig, sikkert på grunn av, eller i hvert fall delvis på grunn av det farlige arbeidet i Flåtnikkegruve. Så det er også en del av gruvehistorier. Så vi fikk jo apotek her før Vennesla, faktisk. Inn på i det rommet der så har vi et røntgenapparat som det ikke finnes tilsvarende på Norsk Teknisk Museum. Ellers så har vi alt utstyr som trengs til å lage urtemedisiner. Og så ser du ikke noen mange flasker med sånn brente etiketter på. Det er gamle flasker som skulle ha vært kastet når medisinerne var avleggs. Men vi hadde en apoteker som var veldig stram med økonomien. Og han måtte spinke og spare han omtrent sånn som rådmennene må gjøre nå med den kommuneøkonomien som er i mange kommuner. Snu på skillingen, og så snut han flaskene. Og der setter han ny etikett på nye moderne medisiner på andre siden av flasker. Dette er vi veldig glad for i dag, for da har vi de gamle verdifulle flaskene med både papiretiketten, og så snur vi på bak siden den veldig verdifulle brentetiketten. I Tyskland er dette her virkelig gode saker som antikviteter. Det er det. Og så har vi på høyre side her, her har vi en liten skoleavdeling. Må si det at vi har vel de største samlingene av skoleutstyr nesten i hele fylket, men det får vi ikke vist, vi har vel aldri noen gang få vist det. Så vi har bare et lite rom her med noen ting i. Men legg merke til den der aluminiumskjelen som stemmer på gulvet. Det var under sist krig, så var det så få barn på Evje, at det var nok å koke den gryta full med suppe, og så delte jeg ut til alle de barna som var, faktisk. Altså suppegryta til Evje barneskole. Så det er et lite krigsminne for seg. Inn forbi der, et skomakerverksted, og det sto jo det i Fædrelandsvennen på det oppslaget i går, at jeg vokste opp i et skomakerverksted, så ja, for 5 år av mitt liv så lekte jeg med bare skomakerverktøy. Og det var like flott å leke med det som alle disse dyre, moderne lekesakene. Så jeg aldri følte at jeg legde noen skade av det. Og det samme skomakerverkstedet, det var best å stå over, det var kjøkken, og det var daglig stå over, det var altså skomakerverksted. Så men det var så langt opp på heia, det var på Åsland, så kundene måtte jo gå mange kilometer til fots.
for å få ordnet noe sko der, så det var ikke så fryktelig mange som kom, og da glønnene var knøttsmå. Så jeg bruker å fortelle for elevene om hvor sparsommelig som jeg hadde de disse årene. Da tar vi veldig mye inn av sånne ting også. I Ferdelandsvennens reportasje, der var det også bilder av et par fiske eller sko som var laget av fiskeskinn, og de står der utstilt i dag. I andre etasje, på høyre side, altså på den siden, der har vi kvinnehus litt. Og der har vi to vevganger med 100 års mellomrom, og den til venstre, den er fra Bjorå. Den ble bygd skakt av bonden på garen selv, han smidt alt som skal til, og han er laget alt treverket selv, men han ble noe skakk. Men kona hans, omkring 1850-60, hun lærte seg til å veve på denne skakke vevgongen, og hun vant flere premier med vevarbeidene sine. Og så var det når de hadde tatt oss og vevd noen ting, så hadde de dette til bruk i mange år, men så begynte det kanskje å bli litt slitt. Så hadde de et kjørt for eksempel, så kunne det være det at de tog de siste delene, og så broderte de puta det senere. Og så ble de gjenbruket alt mulig. Slik er det der oppe også. Inn forbi der er stovet fra ca. 1900, og der er... jeg må fortelle det at da Setesdalsbrannen kom oppover her, så reiste det til med de rikeste bøndene i bygda. De sette seg på toget, og så kjørte de ned til Kristiansand, og så gikk de ikke inn i de dyre butikkene i byen, for det var sånn moderne juggel som de ikke ville ha, men de gikk til Filemannen. For da var alle de tingene som lignet på bondeting, de var kastet ut i byen, og Filemannen hadde akkurat de tingene som passet til på landsbygda, og så fylte de opp da, og så kom de på hundestasjon særlig, og så leste av dette her, og så hentet de hesten, og så tog de og kjørte opp over Dåsvannsdalen eller andre plasser med tingene. Og jeg må fortelle om en gang så var det den rikeste bonden på Kallhoft. Husen hadde brunn og han skulle installere seg på nytt. Og så hentet han en rødmålet kist hos filmeren i byen. Og det var i svær Setesdals sølje, sånn som jeg betaler i tusenvis for i dag. Så kikket mannen opp på hunddelen opp på filmeren, og så sa han, ja, men ikke skal jeg betale for denne da? Nei, det var ingen i byen som ville gå med sånt, sa filmmannen, så den kunne jeg bare ha på handelen. Så det er litt artig å se hvordan verdier skifter litt. Det er det. Så har vi på den siden der, rommet til Hans Nilsen Hauge, der har vi mineralavdeling. Den avdelingen der vi har kjøpt inn supplerens ting først. Inn forbi der hjemme, midt på veggen når du kommer inn der. Så der kan vi se fra den eldste steinen og frem til Felsbakgruen og det siste fjellet som har blitt dannet. Så vi har jordbalkongen her i dag, og vi sa, se her ser du begynnelsen liksom på bedriften din, sa jeg, når vi gikk 1 milliard år tilbake. Han nikket litt da, ja. Godt med jordbær og sånt her. Hele tredje etasje er Kristendal samling og Gunnar Nordbø samling den ene måneden. Og vi har vært kjempeheldige nå. Vi har hatt Norges dyktigste mineralpreparant som har gått gjennom museet nå i sommer, og som har stilt ut absolutt alt på nytt. Og så har han tatt ut de tingene som ikke er fullt så gode, og så har han gitt bedre plass til de gode tingene. Så er du her, Ronald Werner? Ja, han er der borte, ja. Han er rett opp han er der borte. Han er vi veldig glad for å ha. Jeg håper det at Egon kan bli midler til å tilsette han fast i Austevoll fylke til å jobbe med sånne ting. Han er utrolig dyktig. Og flink er han i norsk også. Så de av dere som er spesielt interessert i geologi, dere bør ha en ekstra prat med Ronald i dag. Da er klokka faktisk halv, og den tida som er nå, den synes jeg dere bør få ha til å se museet. Jeg får forsøke å bevege meg litt fra avdeling til avdeling. Jeg hadde ikke tenkt å snakke så mye stein i dag, men jeg må si kanskje litt grann om de
samlerne. Altså dette her er ikke en samling, men er det lokale samlerne sine samlinger. Og det vil jeg poengtere veldig sterkt. Altså vi har Theodor Gautstad, som har sin samling, og det er historisk samling. En mann som startet å samle uten å ane navnet på en eneste stein. Og så fikk bety veldig mye for turismen her i Setesdal. Men mange gode ideer. Han har gitt oss ideen til Evje Mineralsti. La meg si det i dag. I dag får de plukke gratis mineraler i Evje Mineralsti. Det gjør de som er spesielt mineralinteresserte. Altså gratis plukking av stein i Evje Mineralsti i dag for de som vil ned der. Ellers er det gratis entré her til museet i dag. Men altså, hvis det er noe, og liker det noe på flåt, men hvis det er noe som liksom er forferdelig lyst til å gi oss noe å drive videre for, så har vi utstyrt Hildur med to sånne bøtter, sånne gamle bøtter, sånn som gruarbeideren drakker vannet ned i grua. Og der kan jeg få legge litt penger oppi der, hvis det er, som vi kan kalle utgangspenger. Altså det er bare utgangspenger, og det er helt frivillig. Så du skjønner det at det trengs penger til det både ene og de andre her. Så ja. Men da vil jeg ønske alle velkommen inn i bygningen her, og hvis det er noen som er veldig, veldig frostdåle, så kan jeg si det at jeg setter på varme i skolestua her nede. Så regner med det blir så mange mennesker at det vil bli varmt likevel, men i skolestua der står det på en ovn. Ja vel, da går vi raskt inn i museet, men de som, noen vil være her lenge, det er klare over, og bare bruk den tiden de trenger, men så er det noen som aldri er så lenge på museet, og klokka to begynner altså både matserveringer og oppe på grua, og siden det nå er skiltene satt opp på nytt oppover, så er det greit å finne fram, og så er det nedstigning i grua også. Ja, da er det bare å stikke på. Så hører jeg med deg. Thank you.